Og nå starter vi. Vi spiller med Batlas. Vi spiller med Batlas. Truls. Her er vi. Og i dag skal vi spille Batlas. Yes. Og siste skinn har kommet ut. Et skinn som er dritkule. Forstår du det? Der er Truls skinns. Og der, nå skal vi vise alle skinns som har ut. Nå skal vi vise oss skinns som har ut. Nei, det var litt veldig. Du går inn på meg først. Nei. Se her. Først er det startskinn som er med. Det er 1, 2, 3, 4, nei, jeg kan ikke telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nei, jeg vil ikke se deg. Men 17 skinn, sa jeg. Og så skal, og skal vi se Trusin skinn. Se. Dette er min, så er den 1, nei, 1. Nei, det er starter skins, da er det 19, da er det 19 skins. Da er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8 skins, ja. Pluss 17. 17, ja. Ja, det blir 27. Du bare glemmer det. Nei, det blir... Bare glemmer det. Vi tror vi glemmer det, jeg tror vi måtte. Men det som vi er... Det som vi er, sånn er at vi får en etterpå. Ja. Vi spiller solo mot hverandre. Ja. Og dem som vinner, han... Nei, nå har jeg sånn taper liksom. Han må gå ut i trusa, og så blir Baba lille i land. Og dere skal få se han fin gå ut i trusa. Nei, bare ty. Nei. Okay. Vi glemmer det. Vi gjør det bare. Vi glemmer det. Det kommer ikke til å se liksom hele oss, men det kommer til å se at vi er litt interessant. Men det går ikke ja. Greit. Skal vi teste? Vi kommer til å se skjermen og oss liksom da. Er du klar for en kamp? Ja, det er det tror jeg. Du starter. Klar for å gå! Da er vi klare da. Vil du se hos? Nei, jeg blir kastet ut igjen til det. Nei, det gjør jeg faktisk ikke. Men det vi skal nå, skal vi se, fordi sesong 2 har blitt veldig oppviklet av dette. Ja, har du? Du har 806 battle, mens jeg har 2144 battle. Skal vi... Ja, nei, vi går ned der. Hvor er du? Der er det kul. Ja, men de folka. Du har blå ved siden av meg. Ja. Da tar du det. Åh, jeg tar det litt. Skikkelig kult. Nei. Einstein. Åh, det er fytti katter der, bro. Det er kult her. La meg få den der tusen truls. Men jeg har blåst her. Ja. Hei, du. Vent på meg. Jeg må gå inn på mens du vikste den. Hvorfor er du? Hvorfor må jeg alltid hjelpe deg, liksom? Jeg stikker herfra. Det er som jeg stikker. Det er populært å la meg her, i hvert fall. Nå skal jeg ikke la meg her. Der var det populært. Ja, jeg tenker ikke hvordan. Der er enda en rud. Jeg har sett 6 stykker her. Det er skummelt å være her, vet du. Du ser det allerede. Vil du være venn med han? Det er folk her! Du ser det, nå løper jeg herfra. Ta litt medisin, det er viktig, for nå har jeg fullt liv. Så nå har jeg fullt liv.
feig han der, jeg har ikke noe våpen, Det er godt ny, kysten, hvordan du, hvordan det ser ut her, og det er helt kult, kysten 7. Hvor skal jeg få møte? Der oppe her. 23 stykker igjen, endelig fant jeg våpen. Det var en liten sykkel, ass, for å være så... ikke så mange. Ja, men det er på grunn av sisen er så stor, vet du, folkens. Stort. Det har blitt nye skins, men det hadde litt lyst til å lære å få bygget. For det hadde vært kult. Nei, her kommer det 100 teams. Du er der, da. Ja, det er. Bra jobba av meg, da. Jeg bare, nå skal vi ta en solo-runde. Får du prøve, da? Da tar vi solo. Hvis du, ja, hvis jeg ikke vil være venn med deg, hvis du, jeg går ut, og da inn igjen. Ja. Sånn, hvis jeg går inn på solo, så kan du gå inn på solo. Jeg skal gjøre det. Solo. Ok. Da skjer vi. Nei. Nei, herregud, nå er jeg må trykke back. Ja, men vent, så blir det vent. Back. Jeg kan adde en fyr som jeg ikke kjenner. Vet du hva, jeg gjør det en gang, da. Prøv da. Skal prøve adde min nå. Vet du hva, jeg har 10 venner. 10 venner. Jeg tror ikke han er så først, da. Ja, jeg er ikke blokken. Det var ikke en ekstra nummer, og hun bare adda meg uten at jeg ikke fikk lukket den. Ikke sant? Den var det rart den nummer jeg fikk den. I denne sesongen får man gratis venn. Det er liksom hva for gratis venn, er det ikke sant? Bare plutselig så har jeg fått en ny venn. Det er ikke som meg, du fikk en sånn gratis venn. Jeg fikk det. Men du vet, sist har blitt så mye større nå. Ja. At du kan liksom bare gå rundt, og når sesongen er ferdig, så er det så lite ring, liksom. Ja. Det er litt mer sånn. Jeg synes det er litt dårlig da, men... Ja, men det er skikkelig stor... Å, herregud, ja, det er skikkelig stor liksom, bane. Mm. Først er hele greia for deg selv, så blir det dobbelt så mindre, kanskje, ting da. Halvveis mindre. Jeg dør med en gang, men... Som er livet. Livet er livet. Du vet, du er dårlig, du vet meg ikke. Han gikk til og med fra meg, så... Fuck, du er ganske god til å redde folk. Kom. Ja, klar. Du må trykke solo 1, 2, 3 sammen tidlig. Jeg vil ikke bli fort med det. Tiff. Eller hva skal du? Så jeg vet ikke hva det er. Så gjør jeg inn på solo. Solo, klar. 1, 2, 3. Da var jeg på delen i metasitros. Jeg er halvt russisk, så jeg kan ikke russisk da. Hvor har du ikke satt til? Nå. Jeg ler om det. Jeg vet ikke hvor det er så. Jeg gikk inn på kartet. Men hvor er det, Alex? Jeg synes du kommer til å bli ferdig snart. Jeg bare ikke har så lyst til å møte noen folk. Ikke ellers. Men jeg har våpen, da. Ja, men... Der var jeg i sted. Det telser ikke. Der var jeg i sted. Her er det skar, og jeg tok en skar, og så er det til våpen. Jeg må få en bedre skar. Oi, skar har fått med skudd nå, 75 skudd. I forrige siste nå hadde den bare 50 skudd. Oi, jeg ser det. Og her er et kjøst. Jeg ser det som er bedre enn en skar. Sniper.
Åh, jeg har ikke magen. Ja, det kan se det sikkert. Åh, ja. Åh, du er der! Hallo, Truls! Der er du, der! Fokus er klare. Ja, dere folkens, jeg er klare. Er dere klare for det? Alex går ut i... Ok, da får vi bare gjøre det. Og så vi bare lille lille. Da får dere se der. Film der sånn. Er dere klare for å se Alex? Gå ut i trusa. Vi skal gå ut til Tulsa og sier bæ, lille land, vi går restaurant. Vi skal ha lille nissen, sterke han i tisjen. Du må stå litt og ta deg sånn, og så går du ut og sier bæ, lille. Nei, det vet du ikke. Det er det jeg mente. Ok, da vet jeg ikke. Nå har jeg gjort det jeg skulle. Ok, er dere klare for dere hva han gjorde? Her er det en hund som rurer og jager meg. Ja, så er det lille. Bort da, ikke tusen, jeg vil ikke. Jeg vil ikke, det er så flaut. Skal vi gjøre noe? Vi skal gjøre noe, da kommer vi ikke til å se hverandre. Men vi skal spille. Ok, ha det, dette er bra. Neste episode, det som skal være neste episode, skal vi lage om FIFA mobil. Ja. Men vi er ikke sammen da. Jo, kanskje hvis vi gidder å lage en etterpå da. Ha det. Ha det. Vi skal lage en etterpå. Elvis, spill.